Den är svär. Ja. Ja. Vinner vi och vi är klar för klappning. Ah! Ja, du var inte klar för klappning? Nej. Nej. Ah! Det gjorde ont! Okej, okay, fair enough. Vid sidan av mig sitter Silje Jaren. Ja. Ja, Jaren. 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 Ja, ja. Nej men, sån helt seriöst, jag klarar inte att säga det. Jaren. Jaren. Det är... Jaren? Oavsett. Vad är du heter rätt namn? Hagen. Klarar du att säga det, Silje? Jag Hagen! Mm. Hvordan føles det här? Wow. Såra. Dypt. Ja, det gjorde au, mitt i følelsen. Mm. Velkommen til en ny video. Vi skal lage underholdning av ypperste klasse. Hurra. Jeg har brukt litt tid på å prøve å fatte hva vi faktisk skal gjøre. Fordi vi skal ringe folk. Men trikset her er at jeg skal ringe en person. Det stemmer, sant? Mm. Så skal jeg ha et headset. Vi er ikke sponset av headset eller noe som helst. Vi er ikke sponset av noe som helst. Nei. Bortsett fra denne som Silje er sponset av Junkyard. Så Junkyard, hvis dere har lyst til å... Denne fikk jeg på gjenbruken for 20 kroner i Stjørdal. Shoutout. Ikke sponset. Uansett, jeg skal ha musikk på her, og så skal jeg ringe en person. Men så er det bare hun som kan høre hva den personen sier, så jeg må... Et eller annet. Du fatter, du skjønner det. Så ja, publikum er ikke så dum. Fattet du? Jeg må tisse. Vi er tilbake. Gikk det strålende? Ja! Så bra. Strålende. Du skjønte den, du? Ja, det var dukk til. Bra. Vi skal ringe noen som jeg kjenner, som jeg ikke har pratet med på en stund. Jeg kommer ikke til å fatte hva som blir sagt. Hun må bare mime det. Så det er opp til deg. Da starter vi. Da skal jeg finne fram. Jeg må sjekke at du hører ikke hva jeg sier når du hører den på deg. Ok. Sex bomb, you're a sex bomb. Ok, prat, si et eller annet. Hei, men det ser jeg fordi at du mimer. Men, er det litt gammel? Nei, ok, da har vi ikke. Baby, you can turn me on. Ok, men da må du si hva jeg skal si til den personen. Fordi jeg vil prate med henne, liksom. Ja, ja. Jeg er keen på å si hyggelige ting og sånn. Så, ja. Da ringer vi. Ja, da tar jeg på med den. Trine. Hallo? Hallo? Det er Isak. Åja. Heia. Hva du vil? Hei. Heia. Hva du vil? Jeg vil bare prate litt. Ok. Ja. Kom over deg. Det er Isak. Jeg er borte i nabohuset. Bare ta det helt med ro. Hva er det for noe? Det er meg, Isak. Ja, jeg vet det. Jeg har ikke forstått det. Jeg hører det. Du hører det? Ja, jeg hører det på stemmen din. Hallo? Ja? Går det bra? Hva gjør du? Jeg sitter på rommet. Jeg har egentlig et besøk. Men hva med deg selv? Isak, det her gidder jeg ikke. Isak, jeg orsker ikke det her. Jo, kom an. Nei, hva med meg selv? Det går bra med meg selv. Er du veldig bra med meg selv? Ja, så bra. Ja. Hvordan går det på jobb? På jobb? Du mener bartenderjobben min? Bare det? Bare det? Ja, fotografjobben min. Ja. Ja. Hvorfor svarer du så... Hvorfor går det så lang tid for å svare? Jeg vet ikke. Du... Nei, Trine, ikke legg på! Savner du meg? Oh my god! Vi savner deg, Trine! Oh my god! Oh my god! Hei, Trine! Trine, hallo! Hei! Hei! Ja?
Ja, ok, så tingen er, vi har pratet i nærmere tre minutter. Jeg har ikke peiling hva du har sagt, egentlig. Nei. Jeg fikk bare kommando av noen andre som hørte på. Jeg hører på musikk. Jeg har hørt på sexbomb i tre minutter. Ja, men greit det, Trine. Takk for praten. Vi bare snakkes en gang. Du, nå, jeg må komme på besøk. Ha det. Sus og klem. Ha det bra. Hils besøket. Ja. Jeg holdt på å dø. Altså, jeg holdt på å tisse på meg, liksom. Jeg holdt på å tisse på meg. Det var vondt. Jeg vil at du skal ringe Klas Olsson på Lambertseter. Ok. Nei, vi ringer Sats Elexia. Velkommen til Elexia Lambertseter. Du får nå Hallo. Fem valg. Ønsker du å bli satt over til resepsjonen? Tast 4. Hallo. Hallo. Hei. Hei. Ja, hei, jeg heter Isak. Hei. Jeg tenkte å begynne å trene. Ja, og da? Ja. Er det plass? Hva da? Det er en. Er det masse, liksom? Jeg tenkte jeg vil ha liksom sånn styrke i overarmene. Ja, så da ønsker du å begynne å trene her. Ja. Fullt mulig det. Du kan ikke bare komme innom også, så kan vi se på det. Når da? Når som helst. Vi har tid, altså vi har bemannet hele landet i tiden, så... Vi er her til hele tiden. Jo! Det er egentlig bare å komme når du har tid, og så fikser vi det. Jo. Ja. Bra, bra. Herlig, herlig. Jeg skal hjelpe. Hallo. Hallo. Hehe. Ja, men hvis jeg vil trene da, liksom. Ja, det er bare å komme inn og så... Må jeg si ha det? Ha det, ja. Ja, ha det. Hørte du hva han sa? Hæ? Hørte du hva han sa? Nei. For du stoppet når han pratet. Men fikk jeg trene? Han bare, du må komme innom. Bare, hallo. BR Leker på Oslo City. Ok. Ja. Vi er klar for neste. Vi ringer BR Leker, mens jeg hører på Pokerface. Nei. Hallo, ja. Hei. Jeg vet ikke helt. Ja. Hallo. Ja, leker, ja. Ja, vi leker, ja. Har dere noe? Om jeg har leker? Ja. Ja, det blir på om du har kommet rett eller ikke. Hva er det for butikk du søker? Ja, leker. Leker? Du har kommet til BR Leker, har du kommet. Da har du kommet rett. Ja. Hva tenkte du på? Tre. Tre, ja? Ja, ja. Hva mener du med tre? Når. Når? Ja, det er tre år, cirka. Leker for tre år? Ja. Nei. Så kanskje du skal komme inn og kolla på det vi har for tre år? Ja, kanskje. Litt usikker. Litt usikker? Ja. Hvorfor er du usikker? For å være helt ærlig så vet jeg ikke. Du vet ikke hvorfor du er usikker? Nei. Ok. Altså, det er leka det er snakk om. Ok, du bestiller fra internett. Det er også mulig. Ja. Men, er den laget av plast? Hva for noe?
Altså leka. Å, ja, ok. Det finnes jo bamse, det finnes jo du vil få hva du vil ha. Men, hvorfor det? Hva skjønner jeg? Ja, det er ikke jeg som tilverker produkten, da. Ah, ja, men hvor stor? Hvor stor den er? Bamse. Ja, men da lurer du på hvor stor du vil ha. Du smaksatt, du øpte det, ikke meg. Sånn ekstremt stor. Ja. Ja, du får räkna med några tusen. Nää. Är det något mer du behöver hjälp med? För jag måste tyvärr jobba. Nej. Nej. Aldrig. Ja, fortsätt till ikväll. Ja, ja, ha det, ha det. Ha det. Tack. Hva? Bamse, var det? Känner du någon andra youtuber? Nej, du känner bara mig, du. Ah, jeg kjenner Martin. Martin, Martin Multiguru. Jeg tror ikke jeg har nummer hans. Ring på Messenger, hvis du kan. Hvis du er en person som til vanlig ringer på Messenger. Jeg tror han fra BR tror det. Gi opp. Okay. Da var det mye hjertere i den samtalen der. Ja da, vi har... er det bromance på gang? Ja, det er litt bromance. Ja, det er litt... Skal ringe Martin, også kjent som Multiguru, også kjent som han der ene hvite fyren fra D-Way. Hvite fyren? Ja, eller hvite mannen da. It's racist. Det er jo ikke... It's racist. Hvis jeg sier at han har hår, da er jo ikke det slemt, for han har hår. Ja, det er fakta. Jeg fikk kjeft for at jeg informerte på YouTube om at eksen min var tyrker. Jo, jo, men man får jo kjeft for det på YouTube. Ok. Altså, men hvis du bare spiller ut helt, det er det som er taktikken min. Ved å liksom være på grensa til rasist, da er det mindre sjanse til å få hate. Okay. Liksom. Så ja. Da ringer vi. Ja. Hallo? Hva skjer? Det er ikke noe signal. Jeg hører det nesten ikke. Hei. Hører du meg? Nei, han la på han. Spør om nummeret. Ja, spør om nummeret. Ja, han sendte det. Ja, da. Jeg trikset det. Jeg ringer nummer. Shout out, Martin. Hallo. Hører du meg? Jeg hører deg. Ja, ah, bra. Jeg bare lurte på hva skjer. Æsj! Ja. Æh! Ja. Hva driver du med? Jeg hører på musikk. Kult. Jeg danser litt. Kult. Du, jeg savner deg, Martin. Ja, jeg savner deg, jeg visst nok. Jeg feller noen tårer. Nei, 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 nei. Hva mener du? Jeg klarer det. Alt du gjør stiller meg i et trass. Hæ? Jeg blir glad. Kjenner kroppen danse. Ja. Det er ikke bare det. Nei. Men hva gjør du? Jeg blir helt crazy av det. Nei. Nei. Bamse. Hva mener du? Leke. Ja. den er svær. Ja. Ja. Hva er det som skjer? Hei. Hvordan går det på D-Way? Det går bra. Har du iPhone egentlig? Nei, du har fått det. Hallo! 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 Dere er på YouTube! Dere er på YouTube! Nei, skulle du tro på? Ja, du må snu det mot kamera så de ser. Ja, hils! Nå, du, Martin, kan jeg putte deg i titelen nå? Abonner på Multiguru, og skriv en fin kommentar om Rikke. Ja, jeg vet ikke hva jeg pratet om en gang.
Det var Silje. Jeg har på musikk. Vil du høre musikken? Den er kjempehøy. Oh, ja. Og så jeg hørte ikke hva du sa. Så jeg måtte bare svare, og det var hun som... Jeg trodde du lyric pranket meg, så jeg begynte å ta lyric prank tilbake. Han bare kåta Markus og Martinus. Ja, men det er gøy. Du er alltid klar for en spøk. Det er bra. Jeg er klar for en liten view. Ja, ja. Er det noe du vil plugge? Abonner på meg, for jeg er også kul. Multigur er kul. Du hørte det her først. Tusen takk, Martin. Vi ses. Ha det. Ha det. Og Rikke. Ha det. Ha det. Og med det, tenker jeg vi gir oss på topp. Takk for at du så på. Dette var faktisk dritgøy. Det var det. Det var sånn uten å kutte det. Uten tull. Ja, uten filter. Abonner på Multigur og Silje Jaren. Ikke glem å abonner på den og på masse andre. Abonner på folk du finner på YouTube som du liker. Du kommer til å få se en lignende video på hennes kanal, så den må du se. Du kommer antageligvis fra den videoen, så det er liksom... Takk for at du så på. Abonner, please. Sånn seriøst, det er desperat, så. Ja. Tusen takk, ha det bra. Ha det koselig. Jeg prater for mye. Ha det! Ha den! Det er hun som...